Sola Football. Ja, da! Ra! Oder Ola Magnus Jern? Ola Werner. Ja, ja, vel, Olav. Tre mål mot Søgne og tre poeng. Kan ikke be om så mye mer. Nei, i dag gjør vi det bra. Vi får satt spillet, og vi får først og fremst skåret mål. Så det var veldig oppløftende. Fortell litt om skåringene dine, så du opplever de. Første så er jeg bare på rett plass til rett tid. Og da er det veldig enkelt å bare bor brei seg inn i mål. Det var godt å se nekken. Var det to til? Den andre, den da... Den er jo egentlig ferdig skåret, den havner rett på pannen, og jeg bare kan styre den i mål, så det er ferdig skåret. Den siste er jo finest, er ikke det? Jo, den var resultatet av en god trening i går. Jeg forteller litt om det. Nei, jeg hadde en avslutningstrening hvor jeg ikke hadde ett eneste mål. Og så hadde jeg en liten fem minutter økt med Joey i slutten, hvor vi trente på akkurat dette her. Og da var det... Det visste resultatet. Aha, og Joey sa da kommer det tre mål. Han sa i går at du skårer tre mål i morgen. Hva tror du om fortsettelsen nå inn mot ferien etter en sesong som har vært under pari? Det her er jo helt klart selvtillit. Nå vinner vi fotballkamper. Vi gjorde en god kamp mot Eik. Vinner i dag. Så dette er helt klart selv til litt, så nå føler jeg meg god i laget. Hva er målsetningen din personlig i antall mål? Ja. Nei, det har jeg ikke tenkt så mye på. Jeg får ta en kamp om gangen, og så får vi se. Så er det langt fra sikkert at du spiller ut sesongen i Sola? Jeg har vært på oppdrag til politiskolen, så vi får se om jeg kommer inn der. Hvis jeg kommer inn der, da spiller jeg i Sola til høsten. Vi styrer fra begynnelse til slutt. Det var ett lag på banen. Det er som du sier, de har ikke sjanser. Vi har massevis, skårer fire mål, slett i null. Det er mer enn godkjent. Hva betyr den tidlige skåringen vi får i dag? Nei, jeg tror nok det guttene får slappe av litt mer, pluss at Søgne må frem for skåringer. Da blir jo sinnssyke rom, særlig til midtbaneleddet til Søgne. Og det utnytter vi til de grader og kommer i mye overtalssituasjoner på deres barnehalvdel. Høydepunkter for deg i dag? Ja, Ola sine tre mål er jo snob. Han har sletet litt med skåringene nå frem til nå. Jeg håper det løser nå, så han trengte denne kampen her med tre skåringer, helt klart. Og for de oppmerksomme så var det en meget sterk benk i dag. Det er nesten første gang. Ja, det er første gang vi gjør at vi stiller så sterke benk, så... Pluss at vi har juniorer også å komme inn mot Eik og gjøre manns jobb, så det er ikke så gale som det høres ut som. Hva er målet nå for ferien? Nei, nå er det å ta mest mulig poeng og komme opp der som vi hører hjemme. Og hvor er det? Det er topp 3-5. Så... Det står ennå ved lag det, så nå må vi bare begynne. Ting har begynt å fungere nå, både på trening og de siste kampene utenom hinnerkampen. Så jeg føler at de endelig tar inn sitt hva som må til for å vinne fotballkampen. Alt i alt en solid opptur. Uten tvil. Sola fotball!